Da skal vi fortsette vår påskevandring. Og i dag er vi kommet til skjærtorsdag. Og her er det et bord. Men hva er det som har skjedd her? Jeg tror vi kommer litt for sent, for bordet er fortsatt pådekt. Men hvem var det som satt her? Her satt nok Jesus sammen med disiplene sine. Og det var jo vanlig etter jødisk tradisjon å feire påskemåltid. Men denne gangen var helt spesiell, for Jesus, han visste at dette var hans aller siste måltid. Og her er det at Jesus gjør noe helt nytt og uventet. Han innstifter nadverden. Og nadverden har alltid vært en viktig del av det kristne gudstjeneste. Og vi feirer nadverd, og brødet og vin er et uttrykk for Jesu kropp og Jesu blod. Og vi gjør det for å minnes at Jesus døde for oss. Men bordet er jo fortsatt tomt, og jeg undrer meg på, hvor gikk de hen? Jesus tok med seg disiplene til et sted som heter Getsemane. Og han sa til dem, sett dere her, mens jeg går dit bort og ber. Ja, i Getsemane-hage, tenk der, ba Jesus om å få slippe unna. Han sa, far, er det mulig, så la dette begeret gå meg forbi, men ikke som jeg vil, bare som du vil. Men her ligger det jo mynter. Ja, og Judas han fikk jo 30 sølvpenger for å forråde Jesus. Og vi kaller det for blodpenger. Men dette er norske kroner. Ja, men kanskje er det for å fortelle oss det at penger kan være en fristelse for oss i dag også. Og sverdet. Soldatene kom med våpen og makt og tok Jesus til fange. Men vi går gjennom natta imot en ny dag.